og bestemor viste meg et bilde fra den perioden da de engelske lakselordene var i vefsen. Da leide de elva helt ifra Mosjøen og opp til Laksforsen, og de fikk bygd seg flere villaer langs med den. Det var mange fra Mosjøen som fikk seg arbeid hos engelske lordene, enten som roere eller husholdersker. All that I have is all that you've given me. To depend on you. Oh, you better stop coming before you tear me all apart. You better stop coming before you go and break my heart. A home now for me. But my home is still long and always will be. For en død som nesser til under fjellet, bare høvner mellom Skjervo og Vefsna. Store penger ligger i aluminium nå, men jeg skal slå meg til ro opp inn igjennom Marianne. Vi to skal få oss en jobb og lade pengene rønne inn. På pillen vasker skiden skal forsvinne. Pengene er spynt i en brun konfolutt. Når jeg får med arbeid skal pengene til ta slutt. Og de kommer hen og sier at det kommer skje, og det kommer aldri til å skje. I alle fall lyser meg en fesker som er rundt i rømpe og gitar ned. Men i morgen skal jeg vise dem som sa det, og det var bare stein, stein, stein. Get warm with the fever on the dance floor. Can you feel the raft? Then falling into fever, fever, fever.